Hallo alle sammen, velkommen til nok en markedspuls. Navnet mitt er Mats Johansen, og jeg har med, til ingen overraskelse, Roger. Hei, Roger. Jo, yes, da er vi klar. Ny runde med markedspuls. Ny runde med markedspuls. Denne gangen er det du som har forberedt og gjort grovarbeidet, faktisk. Det tror jeg faktisk aldri har skjedd før, så ja, det er hyggelig. Så nå må jeg rett og slett, hva heter det for noe? Du får jo sånn shit under neglene nå. Ja. Det er ikke bra, nei. Så hjemme var... Hjemme vaske hendene godt. Ja, hjemme vaske pianofingrene. Men vi har en relativt tettpakket agenda. Det er jo, vi skal diskutere rentemøte i Fed som kom i forrige uke. Prate litt om aksjemarkedets natur, og så skal vi prate litt om geopolitikken nå og egentlig litt sånn gjennom sommeren. Ja, for det er jo tre viktige tema. Vi har lagt bak oss en renteuke. Og så er det jo faktisk en renteuke denne uka også. Altså for Norges Bank skal jo, vi spiller inn dette mandag. Torsdag så er det rentemøte i Norges Bank. Der er det ventet renteoppgang. Men tilbake til det som skjedde i forrige uke, som er enda viktigere, det var jo Fed-møte. Skal vi snakke om. Ja, og for de som følger oss på YouTube her, så har du laget en graf da for egentlig deler av forrige uke for S&P 500. Og for den observange ser, så ser man jo da at man hadde et voldsomt flush ned her når rentebeslutningen ble gjort fra Jerome Powell. Og de ble jo da enige om å ikke gjøre noe med renten, som... I hvert fall i ettertid så var det forventet, men så varslet han jo da også flere rentehevinger fremover. Så de vil jo da, Powell og Fed vil jo da vente nå denne måneden her for at rentene da skulle få en litt mer innvirkning, og så kunne han da selvfølgelig da se han fremover i forhold til økonomisk utvikling og så videre, men han hintet vel ganske kraftig til at det kom til å bli rentehevninger utover sensommer og høst. Ja, for poenget var jo det at aksjemarkedet har jo gått i forkant av rentemøtet, og spesielt teknologiselskapet, eller selskapet som vokser. Mm. Og de profiterer jo på at eventuelt rentetoppen er nådd, og at ting skal peke nedover igjen. Så det var jo som litt av bakteppet. Ja, jeg leste faktisk bare en sånn liten digresjon på det, Roger, så er vel siden .com så har vel aldri teknologi hatt en bedre start på året, eller egentlig det første halvåret som vi er inne i nå. Da. Så det er jo en interessant observasjon, at det har ikke vært en bedre start siden .com-boblen på 2000-tallet for tech-aksjer enn i år. Og da er spørsmålet, er det sammenlignbart? Kanskje, kanskje ikke. Kanskje det er litt likt for .com-bølgen. Altså når den, for opptakten til den, så var det jo alt som drev innen internett og IT gikk jo ja, til himmels. Mm. I disse dager, så det som har dratt Nasdaq-indeksen opp blant annet, det er jo de en håndfull store selskaper. Og da er det jo Nvidia, det er Microsoft, Meta. Meta har kommet kraftig tilbake til fjorårets fall. Alphabet, ikke minst. Apple er jo på all time high, selv om det ikke er de er jo ikke direkte i dette her AI-sporet, men de har jo lansert, eller skal jo komme da med nye altså VR-briller. Så jeg vil si, det er mye likt, ja, men det er jo mye forskjellig. Ja, altså, det man kan si på, du kan vel ekskludere, eller Nvidia tjener vel penger, men det er klart, de er jo verdsatt. De prises på høy multiple. Ja, ekstremt høy multiple, men hvis du ser på Microsoft, du ser på Apple, du ser på Meta, du ser på Google eller Alphabet, så tjener jo disse selskapene grassalt mye penger, og ja, de fleste av disse selskapene som er borte fra Nvidia handles jo på høye multipler, ja, men ikke faretruende, altså krisemultipler, for å si på den måten. Jeg vil tro at Apple er vel nå på en 25 ganger neste års inntjening, som er høyt for all del. Ja, men det er fint. Det er ikke så galt. Altså, det er tross alt det største selskapet i verden. Nei, ja, absolutt. Altså, det er høy, relativt høyt sånn historisk sett, men det er ikke krise i forhold til sånn som vi snakket om under .com, der alt kunne ikke regne på multipler engang, for ingen av de selskapene som tjente penger. Ja, altså, la oss sette i perspektiv også. Altså, hvis du tar til historisk, hva er altså markedet historisk? Hvilke multipler det hadde? Er det rundt 15 det? 15, ja. Ja, sant? Så dette, du bare får sette det litt i kontekst. Ellers har også lyst til å prøve å tegne et bilde på prisinger i Nvidia. Du har helt rett, Nvidia tjener bra med penger og har enorm etterspørsel. De kan jo ikke, mest sannsynlig ikke levere det, den etterspørselen de opplever.
De priser jo på en mye høyere multiple på forventning om at de skal liksom ta businessen til et nytt steg, til et nytt steg, og kanskje komme opp og stange med Apple, men der er jo multiplen høy, og i min verden så er det sånn at det kan kanskje være greit å ta på seg litt ekstra. Solfaktor 50, tenker jeg, ja. Kan være greit å ha på seg i Nvidia, bare for å ta det. Det hotteste om dagen, det er AI, og spesielt Nvidia. Ikke sant? Og så tror jeg jo, nå var vi jo for så vidt, temaet er rentemøte, men vi kan ta renter i sammenheng med aksjer også da. Og hvis man ser på en multiple på 25 ganger neste års inntjening som Apple da, så er jo det en høy multiple å prises på med det rentenivået vi har nå, men samtidig så må man huske at ved et økt rentenivå så vil de fleste verdiaksjene eller selskaper som har solid inntjening betaler utbytte også prises høyere fordi markedet er interessert i inntjeningen som var i går og i dag kontra 5 år fram i tid. Så man kan tenke at det er ulogisk at ja, et selskap handler på høy multiple, det er høye renter og så videre, og det er dyrt, men samtidig så de som må være investert og de som er investert i aksjemarkedet ønsker da disse selskapene som har en solid inntjening og betaler utbytte og priser da opp disse aksjene. Så det er mye av grunnen til at type selskaper som Apple, for så vidt også Microsoft, er priset såpass høyt fordi markedet er veldig interessert i den meravkastningen de faktisk skaper i det miljøet som er litt vanskelig nå. Ja, og tilbake til det, i stedet for å drive med diskontering og sånt noe, så er det jo veldig enkel metodikk å bruke multiple. Og hvis du da vet hvor robust et selskap er, Apple er jo et AAA-ratet selskap, det betyr at du kan jo sammenligne med amerikanske staten, og hva er 10-åringen i dag? Ligger den på 4? Ja, ish 4, 384. Ja, 384, sant? Og da kan du begynne å snu brøken, holdt det på å si, så kan du prøve å finne ut om er 25. Hva tilsvarer 25 i P? Så hva er earnings-yielden? 5 blir det ikke det? Nettopp, sant? Ja. Så da er det du sammenligner med hva er renta, og da har du fremdeles litt bedre avkastning i Apple da, som begge er AAA-rater. Så dette, historien skal jo ha det til at Buffett driver jo ikke med, han reklamerer jo mye for å regne på å diskontere kontantstrømmen, men han gjør egentlig ikke det. I alle fall ikke følge Charlie Munger. Mest sannsynlig så bruker Buffett selv mye mer multiple på å finne ut om ting er riktig og dyrt, men han er god til å rett og slett sesongjustere eller justere normalisere inntjeninger da, som er en vesentlig faktor da, i multiplen. Da. Og i den 5% som kan adde på et utbytte også, selvfølgelig, da, som er på, om i Apples tilfelle, kanskje 2%. Ja, så måten de betaler, så det de sitter igjen på overskudd, det mesteparten går tilbake til aksjonæren gjennom tilbakekjøp. Det er helt insane hvor mye penger som kommer tilbake til aksjonæren i Apple gjennom bare buybacks. Så det har jo Buffett vært litt sånn engstelig, eller ikke engstelig, det er han vel ikke, men for de snakker vel om å ha ha skatt på tilbakekjøp aksje. Og i så måte så vil jo det få en stor impact på litt av den der grunnfilosofien til Buffett og de, for de kjøper jo selskapet som er kommet langt ut i fasen, de dominerer sin nisje, ikke nødvendigvis de kan bli så veldig mye større, men de gir mye tilbake til aksjonæren da, i form av tilbakekjøp eller direkte utbytte. Ja. Og det er jo, altså, du hadde jo, kall det verst tenkelige eksempel er jo blant annet Boeing, som har brukt masse penger på tilbakekjøp av aksjer og således begunstiget ledelsen, og så måtte de hente penger her forleden. Så det er jo en del sånne caser som blir tatt opp nå i styresmakten i USA i forhold til de som er imot dette med å kjøpe tilbake aksjer da, og således legge en skatt på det. Så det er klart, det er jo stort sett i USA gjort med måthold, vil jeg si, men du har en del sånne skrekkeksempler à la Boeing som ødelegger for det gemene flertall. Ja, men vi har vel, som vi normalt gjør, sporer vi jo litt av. Hovedtemaet vårt var jo selvfølgelig Fed, og vi har en graf her som viser nettopp at markedet ble litt skuffet når meldingen til Fed kom, men det gikk jo bare den påfølgende dagen og dagen etterpå, så har jo aksjemarkedet bare turet videre. Og det var jo som du sa, jeg ville bare repetere det du sa innledningsvis, altså renta ble forholdt i ro som ventet, men det ble jo kommunisert at det kommer kanskje 2 til renteøkninger i løpet av året. Det betyr at rentetoppen er ikke nådd i USA antageligvis. Det skulle jo egentlig være negativt for aksjemarkedet. Og da er det liksom bare litt den ene
viktig for å tenke å ha opp det temaet. Og så hvis du tar på neste slide, altså, hvor det handler om aksjemarkedets natur. Ting er jo ikke lineært altså, i denne her, men det er mange faktorer som påvirker det ene og det andre. Til syvende og sist, hva Fed sin strategi blir, det vil jo avhenge av de innkomne dataene som kommer. Og det er jo mange, for den som er veldig opptatt av aksjemarkedet, han ser jo at det er mange indikatorer der som er veldig sånn, deflatoriske. De forteller om at verden er, altså vi, det dempes kraftig. Og hvis det kommer til syne i disse oppriktige, altså de normale, vanlige makrotallene da, som de utgangspunkt skal, så vil jo da kanskje Fed sin rentebane ikke bli like aggressiv. La det være sagt. Det er jo et kjent uttrykk som heter «Don't fight the Fed». Sånn at det kan godt være at det er investorer nå som kommer til å bli skuffet eller bli innhentet av at de prøver å gå imot Federal Reserve. Og det er jo det også er jo interessant når du snakker om at markedets bevegelser ikke er lineære sånn rent teoretisk, så er jo du har jo masse sånne, altså disse makroøkonomiene snakker om disse ledende indikatorene, også PMI-indekser, ISM-indekser og så videre, men dette er jo tall som man får svaret på, altså tilbake i tid da, altså man snakker noen tall fra april, ikke sant, og så sitter vi nå i juni. Så det er jo på mange måter, aksjemarkedet er jo en ledende indikator i seg selv, og det er jo gjerne derfor Fed-møtene er så interessante, ikke nødvendigvis for at renten skal settes opp eller ned akkurat den dagen, men det er jo talene til Powell etterpå som indikerer fremtiden som markedet ikke vet enda, som er mer interessant, fordi disse makro-PMI-indeksene som på en måte leveres fra ulike land, BNP-prognoser og så videre, det er jo ikke så interessant, for det har skjedd. Og det har jo markedet diskontert gjerne ganske lang tid på forhånd. Og så er jo da at markedet hele tiden ser fremover og gjerne går 6 måneder før kall det den spesifikke hendelsen skal inntreffe, for markedet er fremadskuende hele tiden, og det er jo gjerne det. Markedet er intelligent, rett og slett. Ja, ikke sant? Det er jo summen av alle mulige smarte hoder som ser fremover. Og de ønsker jo da, eller man ser jo da rett og slett fremover, og man kall det, er veldig hungrig på ting som ikke har skjedd enda, og som du sier at kanskje grunnen til at markedet gikk sånn som det gikk nå, er at de indikerte 2 hevinger til, og da tenker jo markedet gjerne at ok, kanskje det er toppen. Ja. Og det er jo det er sånn det fungerer. Det, altså for å summere det opp, så er det jo sånn, markedet er mer driv med kalkulert risiko. Så det er jo alt handler om å kalkulere risikoen og bage det inn, for det som skjer på kort sikt, til syvende og sist, det som skjer på kort sikt, det behøver ikke ha så veldig mye å si om realitetene. Men på lang sikt derimot, da er det tyngdeloven som gjelder. Så får vi se. Ellers så er jeg også litt opptatt av det at som makroøkonom av utdannelse, så det er jo som å se i bakspillet når du kjører bil. Men du var jo inne på det. I aksjemarkedet, de som er i aksjemarkedet, hands-on der, de ser jo forover. Og ofte ser du svingene bedre når du kikker fremover. Gjør du ikke det? Jo, du gjør det. Samtidig som at man skal jo ha respekt for, altså, du snakket jo om innledningsvis din store helt med Buffett, altså mye av hans filosofi er jo å se bakover. For han ser jo på selskapene om de har tjent penger i årenes løp tilbake og drevet godt. Og så selvfølgelig ser han jo fremover også med tanke på om disse selskapene kan utvikle seg, men mye av grunn til at hvorfor han fatter interesse for et selskap, er jo for at de har gjort det godt historisk. Og det er et godt poeng det med å dra inn Buffett i den sammenhengen, for han hadde jo det latent, altså nesten med fødselen. Han dro til Las Vegas en gang, og så han der valfarte jo folk for å tømme lommene sine i Las Vegas, ikke vel? Det er jo bare å se bakover, det er jo ikke én som har lykkes med å dra til Las Vegas, er det det? Ikke heller. Og der er det, nei, ikke heller. Ja, jeg har også vært der og ikke lykkes, men det var jo betydelig måtehold. Men i alle fall, så det er et godt poeng det. Det er viktig å se på bakover for å lære av historien. Ja. Men å se på bakover om det er inflasjonspresse og ikke noe som kommer til å ødelegge for økonomien fremover, der ser Buffettet de fremover. Det hadde jo meg og deg oppe for års. Vi hadde jo en podd årsmøte for to år siden, årsmøte til Buffett, der gikk han nærmest i strupen på Jerome Powell.
For Berkshire-systemet sa de at her blinker inflasjonslampene, blinker rødt i store delen av vår business. Og det hadde Buffett helt rett. Sånn at der kom jo markedet på etterskudd. For hva skjedde? Mm. Plutselig måtte Fed sette opp renta fra null til over snittet historisk på kort tid. Og det fikk jo aksjemarkedet, spesielt tech-aksjene, de falt jo som en stein. Og Buffett og de med Berkshire-aksjen, den outperformer jo alle. Mm. Så hva er konklusjonen? Du må se litt bakover på å lære historien, lære andre sine feil, og så se fremover i forhold til hva er det som faktisk skjer. Bruk litt mer tid på økonomisk historie enn nødvendigvis å lese alle disse prognosene, tror jeg da. Ja, og da vil jeg bare si at jeg har kanskje nevnt det før, men det er jo en god historie. Jeg så på et program på TV Norge for et par år siden, og det var det jo, jeg er jo født og oppvokst med en tur til Danmark med danskebåten. Så det er min stil. Mm. Og derfor så kikket jeg på sånne danske båten-program på TV Norge, og der kom en gruppe mennesker opp på broa, en gruppe unge mennesker opp på broa der og skulle styre. Og da husker jeg hva han der kaptein sa. Sant? De hadde jo masse datamaskiner, utstyr og radar og det ene og andre. Han sa, men det kan være greit å kikke ut vinduet. Ja. Sant? Ja. Så ikke bare ha liksom hodet rett i... Og der er en annen bilde. I mange år tilbake, er det fra 2014 og fremover, så har det stadig blitt flere Tesla på veien. Mm. Sant? Det skjer noe. Men har du sett disse herne lastebilene til Nikola på veien? Husker du det selskapet der? Ja. Ikke vel? Det var egentlig til synlig at to selskap med euforisk prising. Altså, du kunne kikke ut. Det var ingen Nikola lastebil der ute. Så de kanskje på YouTube på en eller annen reklamesnutt eller noe sånt nå. Mm. Men så kikk ut vinduet. Bra. Geopolitikk, Roger. Det er jo fortsatt, altså man glemmer jo det, men det er jo fortsatt en pågående krig i Ukraina. Og det har jo selvfølgelig direkte påvirkning på en rekke selskaper, fraktdistanser, spesielt innenfor kanskje tankfrakt. Nå har det vært mye diskusjon i siste tiden med frakten av russisk olje som skjer i høyt monn. Det bare rebrandes litt det samme som skjedde under den frysen til Kina, at man tok en snarvei gjennom, det var Hviterussland, tror jeg, og så gikk det videre derfra. Så, som du har sagt mange ganger, kapitalen og viktige råvarer finner fram, de finner jo da ulike lommer å gå gjennom, og så kommer det ut som en helt ny vare. Så det er jo en interessant der. Vi kan si litt, altså det har blitt snakket så mye om valuta, så det skal vi vel bare nevne kort, men den vet jo alle at det blir dyrt som norsk turist i utlandet i sommer. Men hvis vi ser på råvareprisen, Roger, så nå har vi en oljepris på en 75-76 dollar fate. Mm. Vært ganske svak i år. Har vært svak, men det som ikke har vært svak, som er en viktig komponent i oljeprisen eller analysen av den, det er jo dollarkursen. Dollarkursen er skyhøy. Hovedsakelig på grunn av to ting. Det ene er renteforskjellen selvfølgelig, men det andre er jo geopolitiske spenningene. Og så kan du gå inn på liksom, detaljnivå på hver enkelt valuta, og den norske valutaen så har det jo litt om hvordan AS Norge, utsikten til AS Norge ser ut, ut og tilliten til Norge som investeringsområde. Ja. Men hovedtyngden er jo rentedifferanse og geopolitikk. Og når det er geopolitikk, usikkerhet, så det skjer gang på gang, så blir dollaren sterk, for den regnes som en trygg havn. Mm. Så hvilken havn går det inn til? Du går ikke til Norge, det er ingen trygg havn i usikre tider, men det er dollaren, for dette er verdensvalutaen. Mm. Og det gjør jo at oljeselskapene, de tjener jo veldig godt. Mm. God utbyttekapasitet, og det er en fordel for norske investorer. Vi er jo en oljetung børs fremdeles, og da blir det mye utbytte til det. Og jeg vil si, det er jo investor på Oslo Børs, er det vel unnt? Ja, for vi har jo hengt etter avkastningsmessig, har vi ikke det? Jo, absolutt, men jeg satt og så litt på det der, og jeg tror det, jeg regner meg frem til at omtrent 70% av Oslo Børs er faktisk, altså tjener veldig godt på at de har inntekter i dollar og kostnader i norske kroner. Så det er jo selvfølgelig litt med sammensetningen at vi har mye eksport og mye olje og råvare og så videre, men sånn sett, så i norske kroner så vil jo de børsnoterte selskapene i Oslo tjene ganske mye penger i år da, i norske kroner selvfølgelig. Ja. Så det er jo en sånn interessant faktor som ikke så mange snakker om da, at selv om børsen har hengt litt etter de spesielt amerikanske og kanskje europeiske
konkurrenten eller likeledelse landet. Men det tror jeg liksom, det, blitt, det er en diskusjon som ikke har blitt tatt så mye opp, at faktisk veldig mange av disse norske selskapene som er listet på Oslo Børs tjener ekstremt godt på denne kronesvekkelsen. Ja, de gjør det, men konsumenten, forbruker, meg og deg, som må drive og feriere i Norge, vi, altså vi må være hjemme. Så altså kostnaden, det vi importerer inflasjon, så nå har jeg ikke tallene, men det er klart at det er jo baksiden av den medaljen. Ja. Og over tid går ikke det. Nei. Så vi får se hva er det som gir rette. Kan det tenkes at det er verdensøkonomien som gir rette, og at plutselig etterspørselen alt bare demper, og da er det klart, da vil jo aksjemarkedet bli påvirket av det negativt, og det vil bli økt arbeidsledighet, og så har hele denne dansen der, og så kommer renten eventuelt ned igjen, og så får vi bygge dette opp. Så det blir spennende å se, og sommermåneden vil jo handle litt om kanskje litt, dette er akkurat samme spørsmålene som vi har debattert eller delt med så langt i år, altså geopolitikk er kanskje hovedtemaet. Ja. Ja. Bra, da tror jeg vi sier stopp for denne episoden, så sier vi tusen takk for denne gang, og så prates vi igjen til uka. Ha det bra.